Ruben, siste trening før vi møter Aroca på denne banen i morgen. Hvordan var det? Nei, det var kjekt å få en økt der, for den banen var litt mykere enn vi var vant til, men det blir gøy å spille litt brannfotball her i Portugal. Ta oss litt gjennom dagen vi har hatt i dag. Nei, lang reisedag, men det er sånn det er. Vi kommer fra Obos og rett til Europa, sant? Da må vi reise litt, og det tåler vi, og så får vi ha en god prestasjon som vi kan få avgjort det skikkelig på hjemmebane om en uke siden. I dagens tropp så er det du og Sivert som har spilt i Europa med Brann tidligere. That's it. Hva bidrar dere med inntil de andre som for 12 måneder siden spilte mot Bryna og Raufoss? Nei, fryktelig lite. Vi røker jo mot de tullelagene sist vi har vært i Europa. Så nå er det på tide å få noen gode opplevelser her, så da må vi bare lære med resten av gjengen, tror jeg. Hvordan skal vi angripe kampen i morgen? Nei, det som jeg sa, vi skal bare spille vår type fotball. Vi skal rett i strupen på dem, få tak i ballen og bare angripe. Skåre flest mål. Masse lykke til. Takk.